Da har vi kommet hit til Trondheim, hvor vi skal ta båten opp igjen for fiksing. Denne plassen som vi ligger på nå, den heter Dora 2. Og den har sin historie fra krigen, faktisk. Tyskerne hadde en ubåtverksted her, har jeg hørt. Men nå er det et fly som skal på fikses på. Og det er det her berømte rorlageret vi skal ta tak igjen. Vi merket på veien at det var ikke helt som det skulle. Men nå tar vi opp og så gjør vi et siste forsøk på å få det her på stell. Selfa som firma heter her, de er kjent for å være veldig flinke. Så da satser vi på at det her blir knallbra. Det var pyntet seg for anledningen. Du tror den overlever natta her så? Ja. Vi har jobbet litt med båten nå. Og så har vi tatt ut denne hekkeren, som er den som holder roret oppe. Vi har laget en annen film om det her som legger lenken nederst til. Men det vi skal prøve å gjøre for å få det her i orden, det er å flytte den her til senter. Det vil si at det er kanskje en centimeter eller sånn som skal flyttes mer mot høyre der. Og da håper vi at roret blir mer rett. Og Ivan er i full gang her med å skjære løs den gamle, for at den skal se seg så mye litt NSC. Da var denne festet, flyttet litt på, rundingen er sentrert mer, og rettet litt opp. Ja, hva du sier med? Jeg pusset noe sånn her pigger som stod ut her. Nå er den borte. Du kan pusse innsiden av den. Det er enda litt stripet inni Ja, der. jeg ser. Jeg kan kanskje litt se det der. Fikk du tak i skruen? Tror jeg. Jævalen. Au! Kommer det deg ikke ut? Jeg vet ikke. Hvordan ligger vi an nå? Nei, jeg vet ikke. Frustrerende. Ja. Vi tror vi har løst det, altså. Ja. Er ikke det sånn som vi tror det? Hele tiden. Så vi har, jeg vet ikke hvor mange ganger vi har skrudd fast den jævla bjelken. Ja. Har så vondt i hele kroppen overalt. Blåmerker overalt. Og så stemmer det ikke. Kan du se her. Her har vi en sånn testrør der. Og nå har vi tatt vekk bjelken, bare for å se hvordan er vinklingen. Vi har skiftet en nedre foring også. Men her kommer den opp. Jeg vet ikke om du kan se det, men den er dritskjev. Den kommer både for langt den ene veien og bakover. Tenker på, det er jo styrbord. Ja. Så der den skal kuttes. Da kuttes på den Ja, siden. ja. Ja, og fylles på. Ja, den. fylles på andre siden. Ja. For å skyve den motsatt vei. Hvis det satt og Wenche hadde rett, skulle flyttes til styrbord. Må legge meg flat. Som sagt, det er hun som er hjernen her hos oss. Da har vi vært her i hel uke. Mandag nå, vi kom opp på mandag.
Vi har ikke hatt noe fremskritt. Vi har prøvd å bruke alle mulige metoder og få roret til å komme rett ned, men det er en eller annen ting som er skjevt inni der. Nå er sveiseren kommet fra ferie, så nå skal han begynne å sveise festet på nytt og prøve å få det rett vinkel på den, sånn at det ikke blir så mye motstand. Nå holder han Cæsar på å lese ut delene der stuene, sånn at vi kan flytte den i alle retninger. Både med kimsen og med å skyve dem bort eller frem eller bak. Vi skal fortsatt prøve, men bare Ja, jeg skal bare fortsette å prøve. Du kan ligge på plass, med 2 og så skruer. tar jeg bare med finger. Det var verst, ja. Det var ikke. Ja, du har strammet den da. Den er strammet. Ja, den er stramme, Ja. og så den på toppen er stramme. Så Ja. det blir bare kontroller og se. Ja. Går det unna her? Jo, i morgen så håper vi at det blir fart på tingene. Kanskje nærmer seg at vi kommer oss ut. Men i dag, hva så skjedde i dag? I dag var det noe som ville gi oss en liten oppmerksomhet og en liten oppmuntring. Det her vi har fått det er fra kjøpt på Bristol konditori i Trondheim. Og Kjell Magnar og Marit som har vært der med godsaker til oss. Det er jo helt utrolig. Det var så flott gjort at ja, det var en overraskende og en skikkelig oppmuntring i jobben vår. Så det der var tusen takk. Noe positivt. Han må bare twiste litt. Ja. Ja, hva du sier, så er det bra det Ja, her. det er fantastisk egentlig. Ja. Hva du har gjort for å få det her til? Jeg? Nei, det er hemmelig. Ja. Ja. Hva du sier, Wenche, er du fornøyd? Ja da. Hæ? Kjennes ut sånn. Ja. Kroppen sier at det... Ja, det må du si. Vi ga bra team. Ja. Wenche og Cæsar, de har jo virkelig ligget under og jobbet under dørken. Ja, Kroppen sier at det... ja. Det har vært tøff jobb. Ja. Ja. Det er bra. Da er vi altså helt utrolig glad for at vi er ferdig. Og nå er det bare for meg å Wenche å skru på kvadanten, og så sette på alle og vaierne, ja. Så er vi ferdig. Ja. Du godkjenner jobben. Ja. Da er vi klart til å ta med Fryd. Hvordan har det gått det her, Ivan? Jo da, det har vært opp- og nedturer, men vi tror det er ganske greit nå, så får vi se hvordan det blir. Ja. Ivan, han er stødig kranfører i tillegg til alt mulig. Han gjør kjempemange ting. De har gjort en fantastisk innsats, både han og Cæsar, så det er virkelig en flott plass å jobbe det her. Det må det være. Ne? Ja, det er bra. Dere er løsningsorientert. Ja. Vi gjør vårt beste. Da skal vi bare komme oss ut. Det er godt å komme på havet. Ja, det er ikke kommet til oss ennå. Men det blir bra. Det blir bra. Det er å ligge for land nå. Hva det her er for noe? Hva det heter det bygget? Magerøya gjestgiveri. Og hvorfor er vi her nå i dag? Nei, vi hadde lyst til å være hit i og med at jeg heter Magerøy. For jeg tror ikke mine aner er herifra, men det var noe litt artig. Så har vi kjøpt bacalao. Og øl. Nå er vi inne i hva det heter Magerøya gjestgiveri. Stemmer det? Skjenkebyen lenge. Hvor lenge siden? Ja, siden midt på 1600-tallet. Og hvem utser skjenkebyen? Nå er det jo kommunen, men det var jo kongen i før i tida, det. Hvorfor holder de skjenkebyen på hvert sted? Fordi at det skulle være trygg havn for båtene som for opp og ned. Og ha en plass å legge til båten og få seg mat og drikke. Er det sånn at du er eier av hvert sted, eller?
Det Heim kommune som eier bygningsmassen her, så vi drifter det på vegne av Heim kommune. Det har vi gjort siden 2016, så har vi kontrakt med dem da. Er dere søsken eller dere familie? Eller Det hva er det? en gjeng venner fra Trondheim som fikk tilbud om å drive her som vi ikke kunne ikke si nei til det tilbudet. Fantastisk. Ja, Hvor mange er dere? mellom 10 og 14 stykker, pluss partnere og barn og ja. Og dere bruker hele sommeren på det her, eller? Bruker hele sommeren. Hele Ja. ferien nå? Hele ferien min og permisjon fra jobb for å være her. Yes. Imponerende. Ja, Ja? jeg har en grei sjef. Ja, det skjønner jeg. Det er bare én ting å gjøre, det er å ta hatten på den. Det er ordentlig greier. Og så noe som sjåen hjemme. Magerøysjåen. Ikke? Ja. Det her er jo Min så. sin sjå. Ja, her var det mye kysthistorie, som vi sier. Det er ikke rart at du er i båt, seilbåt. Her like ved Magerøy, Gjestgiveri, så finner vi det her utrolig flotte området. De har bygd opp en sånn her scene, og flere sånne her træhytter, og til og med en basketballbane, eller kanskje dansevold. Og masse artige sitteplasser, sånn, men jeg likte noe best det her. Her kan man jo stå og være på konsert. Enten støtte deg på det, eller ha en paraplydrink. Ja, er det her basketballbane? Ja, kanskje den. Det er en kurv der. Eller dansegulv. Jeg tror Wenche havna på en snurr her. Det er også en træhytte. Den er faktisk laget av tre. Hele hytta. Men det var ikke noe tak. Eller kanskje tre i tak. Bare å komme seg ned her heller når man er oppe i årene litt grann. For å ha god tid. Man er pensjonist. Jeg synes han er det under her. Det var litt utfordrende, så man er litt oppi årene. Mange av dere har jo kanskje lagt merke til at vi har slitt litt med roret, og det er spesielt å få det ikke blir så hardt på roret. En kar som heter Tor Erling Vika, han har hjulpet oss vanvittig mye flere år nå med båten, for han har akkurat likedan båt som oss. Og han ville at vi skulle teste litt hvor stor kraft er det egentlig på roret, eller hvor stor motstand er det. Og for å måle det så kom han opp med følgende geniale idé. Plasserer ei flaske på den siden, en på den siden, de veier like mye. Og så fyller vi vann i den her. Og så ser vi hvor mye vann skal det til for at roret begynner å røre på seg. Nå kommer spenten her. Vi ser. Der gikk den. Da vet vi at så mye vann, så stor vekt må det til for at roret skal, for at motstanden skal gi seg dem, eller for at vi kan dreie på roret. Så nå skal jeg måle hvor mye vekt det var. Unnskyld flagget, norske flagg. Fikk en liten vask. Nå blir det spennende. Hva tror du ikke? Hvis du skal tippe. 500 og noe. 500? Nei, kanskje. Det er slik. Ja, vi prøver.
hva det kan være, 600? Akkurat 600. Da bruker vi altså 0,6 kilo, hvis jeg skjønte rett, trykk for å bevege roret. Hans ror, det var på 0,4, så 0,4 kilo. Så vi har jo 1,5 gang så mye vekt på våre. Så det er nok litt mer motstand enn... Så vi tar da autopiloten også, så det er bare selve roret på kvadranten, og vi ligger i sjø. Men det var et kjempeinteressant eksperiment. Så takk til han Tor Erling for nok et bra råd og tips til hvordan vi skal finne ut av ting. Da er vi kommet frem til Kristiansund, og her er jeg på jakt etter en motorromsvift. Og motorromsvifta vår gikk, og den må vi ha for å kjøre ned litt i motorrommet. Dynamoen han liker ikke så høy temperatur, og det vil ladinga gå ned. Så jeg har fått tips om at det er en butikk her som kanskje vet hvor vi får tak i det, og kanskje de har det. Jeg er heldig. Her er skikkelig godteributikk for folk som liker verktøy. Ja, stemmer. Jeg tar et bilde her. Elkvartner. Elkvartner. De hadde veldig mye, men ikke akkurat det jeg har. Så fikk jeg tips om å gå noen meter lenger bort. Skal vi se der. Nei, de hadde ikke motorromsvifte her heller. Så da er det bare å komme seg til Molde, og så skal vi se om vi finner noe der da. Det har i hvert fall en biltema, men siden noe motorromsvifta ikke virker, så har Wenche funnet ut en lur ting å gjøre. Det at vi åpner døra her, sånn at vi får litt luft inn til motoren, så blir det ikke så varmt. Oi, det var nærmere. Da skal det bli luft i, Wenche. Hæ? Ja. Da skal det bli luft nok. Sånn, da skal man mest være sånn noenlunde greit sikre. Er du klar, Lufka? Ut på havet. Det var alle ombord. Wenche ordner alltid med tauene når vi går ut fra kai. Og jeg står her og styrer. Det er viktig. Ikke sant, Wenche? Sånn det. Sånn er det med den saken. Ferdig snakket. Da er vi klar. Skriver loggen. Føre logg, det er faktisk ganske viktig. Ser vi hele tiden hvor langt vi går, når starter vi, når kommer vi frem. Og gjennomsnittstid, og ikke minst hvor mye diesel har vi brukt. Det er også viktig. Vær og observasjoner som er gjort underveis. Tenk å skrive flittig hver eneste dag. Har du tatt motortimer? Og har tatt motortimer. Og helt blikkstille så langt på Ustadvika. Fornøyd, Wenche? Ja. Så da. Måtte det bare være. Det regner litt, så vi har gått over til telttur. Det er noe sånn. Men likevel gå for motor, det er nå bare helt ok. Gjør ikke noe. Dømningen kommer forfra, så det er helt bra i det.
Ekko driver og trykker på svingen der autopiloten sier rute. Derfor så piper det som hele tiden. Må trykke så snur båten at ferdig laget rute. Tenk bare å sitte her i telt og trykke på knappen. Hva? Hva jeg på der? Da var vi fremme i Molde. Men nå begynner jakten på motorromsvifte igjen. Det er vifta som ikke virker, men man får se at det gjør strøm, at ikke det, men det er vel det som er feil. Når det er viftig, så tror jeg det er viktig at de plussen og minusen er på rett sted. Da virker den faktisk. Gud, jeg vet hva som er feil her. Det er helt utrolig. Kanskje bare trengte en dytt. Nå er jeg som har kjøpt vifte. Waste. Og så mye styr. Og det bare løfter den opp og ta den på nytt, så har den sikkert vært i orden. Da må man bare skru det på igjen. Morsomt. Her er man jo bra, det blir løst. Den gamle vifta virker bare i 2 minutter. Men det er noe feil inni der. Sikkert det er børstene som alle snakker om. Hårbørst, noe sånt. Så jeg måtte hive den her Biltema-vifta på. Som du ser, så er ikke dimensjonen helt rett. Der måtte jeg ta en liten MacGyver-løsning. Teip og streng. Og, så det får være til jeg finner en ny, ordentlig vifte. Men det går nok greit. Det virker nå i hvert fall. Det er skikkelig sugen den der. Det var mye bråk også. Og det her kalles? Hæ? Rosehagen. Rosehagen, og hvor er den? Det her oppe på taket. Til? Rådhuset i Molde, vel. Rådhus. Det er faktisk her. Nei, Det var voldsomme greier. Skvatt klokka 1, 12, 1. Da nærmer vi oss Misund, og hva vi skal under da? En bru. Og hvor stor er den brua? 18 meter høy. 18 meter høy, og vi er 17,5, tror vi. Så det her blir litt nervepirrende, for å si det mildt. Yes, jeg grues.
Fy faen. Måtte ikke jeg treffe lysene. Det er for sent. Den går ned et annet. Jesus. Det var jævlig nært. Ja, det var nært. Det var skummelt. Da kan vi gi litt fart igjen. Ja. Her kommer vi altså frem, og hvem som står her og tar imot oss. Det kaller jeg skikkelig velkomst. Hva du sier, Wenche? Det har ikke vi forventet. Ja, det var artig. I går så ble vi ønsket velkommen av Kerstin og Ulrich, som vi har møtt flere ganger på turen hit nedover. I dag så skal vi på en liten ekspedisjon. Hvor er det vi skal, Wenche? Nei, vi skal ut og sykle. Ut og sykle. Ja. Og da skal vi på en liten øy, kanskje? Ja. Ja. Vi får se om vi finner frem. Vi har nå fått et kart her, så. Ja. Da har vi fått leid oss noen flotte elsykler. Ja. Ja. Skal vi bare hive oss rundt? Ja. Heiser vi på? Tror du her? Eller neste? Da har vi endelig kommet frem til den riktige Magerøya, der mitt navn kommer fra. Og vi snakket med en mann her, og det bor 15 stykker her, og 13 av dem heter Magerøy til etternavn. Jeg vet ikke om de er slekt med meg, men på en eller annen måte så er det kanskje langt ute så er vi i familie. Og det jeg skjønte, man må være litt forsiktig med henne der, Bertha. Det er livsfarlig. Jeg er glad man ikke postbud her, fordi at det var vanskelig med alle heter Magerøy. Hvem som skal ha hans post. Ja, de har jo et fornavn da. Det har vi ikke alle det. Vi har et fornavn. Ellers har det vært umulig å skille dem fra hverandre. Da har vi startet på en ny tinnbestigning. Jeg vet ikke hvor mange trinn vi klarer å gå denne gangen. Ja. Lurka hun er rå når det gjelder. Men ikke kan du hoppe opp på sofaen, men klatre i fjellet, det går helt fint. Da er vi i Midsund, og hvor vi har vært før i dag. I dag har vi vært på Magerøya,
Og nå har vi vært oppe i Midsundtrappene. Og de var bratt. Skikkelig bratt. Og hva skjer nå da? Nei, nå skal vi bevege oss sørover. Ned mot Vestlandet. Og ta en tur inn i noen fjorder og sånn. Vi får se. Så da håper vi du er med på neste episode også.